Dagens komikere jo rike, berømte og charmerende, men de kan jo ingen verdens ting. Hva brenner mest av tennvesk og rødsprit? Derfor har jeg gitt 5 av landets komikere 50 ganske enkle oppgaver. Lag en film som skal spilles av baklengs. Tøm bare kaffebånd. Hvis du gjør dette inne, da er du jo stein, idiot. Kom igjen! Oppgave. Det er viktig for meg å vinne. Det er faktisk ikke så viktig å delta. Dette blir de verste 20 minuttene av mitt liv. Vinneren av hele sesongen vil bli rikt belønnet med en byste i gull av meg.